Hei så folke, Superkey her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så kjører vi på med The Forest. Det er mange av dere som har spurt hvor Forest har blitt av. Og enkelt og greit så var det det at jeg hadde rundet Forest. Jeg hadde spilt gjennom så å si alt, og det var ikke noe mer å gjøre i The Forest, sånn egentlig. Så nå er jeg tilbake. Jeg har tenkt å fortsette. Vi skal prøve å komme oss videre, vi skal prøve å spille. Det er lenge siden jeg har spilt The Forest nå, så det kan bli litt vanskelig. Vi kjører på med New Game, og så får vi se hvordan det går. Jeg skal prøve mitt aller aller beste på å overleve. Det handler om å finne mat. Vi må finne et sted hvor vi kan gjemme oss, et sted hvor vi er trygge, sånn at vi klarer å overleve natta før det blir alt for vanskelig. Siden det blir fort veldig, veldig vanskelig, og da må vi være veldig flinke til å overleve. Alright, så det er den typiske starten i flyet. Det har ikke skjedd noe nytt her. Der sitter kidden vår, flyr i et fly. Ja, nå blir det turbulens. Enkelt og greit. Og så blir det krasjlanding nede på øya. Oh yeah, nå skjer det. Hjelpes! Du blir ganske redd når det der skjer. Flyet foran deg bare blir kappet i to. Hjelp! Oi, oi, oi! Og rett ned i skogen, i gjesta, se ut vinduet der, liksom. Det der er ikke noe morsomme greier, altså. Det der er ganske så scary! Og der står gærningen selv. Han tar lille sønnen min. Det er ikke helt greit. Det synes i hvert fall ikke jeg er greit. Så det skal vi gjøre noe med. Vet ikke helt hvorvidt vi kommer til å hente den sønnen, siden den sønnen har jeg aldri noen gang sett igjen. Men vi får begynne å spille. Vi må finne noe mat. Her har vi noe mat. Åja, nå må jeg holde nå, ja. Ok. Så har jeg collectet masse støff her, da. Egentlig så trenger vi ikke å hente alt med en gang. Ta og spise litt mer, og så tar vi øksa vår. Og så er det egentlig good, siden her går det an å gå inn igjen. Etter den nye oppdateringen her nå, ser jeg. Alright. An axe can be used to cut down trees. Det er herlig. Se her, ja. Seed collected. Vi trenger vann og diverse greier. Ok, supert. Hvordan gjør man det her nå? Ok, så her har vi inventory. L. Left click to read. Ok. Der, ja. The basics of survival. Ja, skal vi se. Da får vi egentlig bare sette ned et lite shelter. Enkelt og greit. Jeg tenker vi kan ta og sette det ned der. Så skal vi ta og begynne å bygge. Oi, der ja. Tok litt tid. Alright, siden vi trenger et eller annet sted å ha et shelter på, sånn at vi kan sove gjennom natta, det er veldig, veldig viktig. Det vi også burde... Jeg husker jo ikke hvordan man spilte det spillet her effektivt i det hele tatt. Så det her må vi bare lære oss på nytt. Men jeg husker i hvert fall basics. Skal vi se, vi trenger en god del sånne ting. Og der var det en stikke. Ok. Jeg lurer på om det nå går an å fjerne stubber. Det tror jeg faktisk går an nå. Litt usikker da. Men jeg tror det faktisk skal gå an. Vi får tak i tree saplings. Jeg skal virkelig ta og lære meg å bli pro på det spillet her igjen. Siden det spillet her vet jeg er bra. Jeg digger det spillet her. Jeg digger det faktisk. Så jeg skal fint bli god i det spillet her igjen altså. Don't you guys worry. Var det ikke noe mer tre vi fikk? Jo da, her ligger det, vet du. Sånn. Herlig. Da er den ferdig. Da trenger vi sticks og stein. Her var det en stein. Åh, se på han der, da. Nei, han kunne vi ikke ta. Her har vi noen sticks. Det jeg tenker da, er at jeg kan like så greit ha en base rett ved flyet. Siden her... Her finner vi jo liksom alt. Her har vi jo alt rundt oss hele tiden. Det er mye støff her, som vi kan hente veldig, veldig enkelt. Skal vi se. Der er det en stikk. Se, vi trenger litt stikk til. Der er det litt stein.
Her er det en stikk. Da har vi nok sticks. To steiner mangler vi nå. Og... Hei, buddy! Der fikk vi litt mat også, vet du. Supert. Den trenger vi ikke. Skal vi se. Når du gjør sånn, så beskytter du deg. Det er veldig kjekt å gjøre. I tilfelle det plutselig kommer noen. Så tar du ikke like mye damage. Det er veldig greit, skal vi se. Der har vi et shelter. Fantastisk, da kan vi save der. Sånn, vet du. Thumbnail not available. Det er helt ok. Da har vi savet. Super. Ok, B. Trykker vi B, så kommer vi der. Og da er det step 2. Da skal vi ha et fire. Det fireet kan vi sette der. Det jeg lurer på nå. Går det an å fjerne dette? Det lurer jeg på. Det skal vi ta og finne litt ut av. Ok, så vi trenger leaves. Veldig greit. Og så trenger vi to sticks. To sticks, please. Der og der. Da tenner vi på den. Med en lighter. Fantastisk. Så, vi har en lighter. Det er jo veldig kjekt, da. Den kan vi equipe der. Ok, så den kan vi bruke... Hvordan kan jeg fjerne den nå? Hvordan kan jeg fjerne... Åh! Whoops! Equip. Skal vi se. Options. Control settings. Inventory E. B. Prayer shuffle. Back shuffle. Skal vi se. Er det ikke noe mer her? Jo, så her. Movement. Hoppe med space. Alt det der. Vi må gå gjennom dette. Crouch og left control. Ta er E. Yeah. Rest er Z. Save. Lighter er L. Ok. Craft er C. Skal vi se. Lighter er L. Craft. Det er C, men det funker tydeligvis ikke. Utility er P. Der har vi heller ingenting enda. M er map. Vi har ikke noe map. Q er distraction. Ok. Ok, så Q er distraction er en eller annen merkelig måte. Build er rotate. Eller rotate er R. Build er E. Inventory, left control, playlist og så videre. Et eller annet greier. Mus. Ja, gamepad. Nei. Ok, det er good. Da har vi fire. Og vi klarer oss egentlig ganske greit. Fire is extremely valuable in a survival situation. Build a fire, it can be used to keep warm, light up dark nights, or scare off enemies. But be warned, at night, fires may attract unwanted attention to your base. Ja! Det er helt greit. Ja. Here's an example of two similar looking berries. One is edible, the other poisonous. Ja. Så den er poisonous. Den er spiselig. Det er supert. Stats. Ok. Så sanity, 100%. Det er supert. Currently feeling good. Føler oss sterke. Vi er litt slitne. Litt sultne. Litt tørste. Veier ganske mye. To-do list. Find Timmy. Find and cook food. Ok. Så jeg har jo allerede funnet litt mat. Så det kan vi ta på der sånn, så kan vi koke det. Vi ser hvor lang tid det tar. Hvorfor så kommer det sånn bilde at jeg ikke kan se? Hvorfor gjør det det? I don't know. Ok, så jeg tenker vi kan ta og åpne den her, så ser vi hva som er inni. Bare sjokoladebar og litt cloth. Kjekt å ha. Der vet du. Da kan vi spise. Wow! Supert. To-do list updated! Hvordan kom jeg inn på to-do listen igjen? Den var der. Wow! Der, ok. Så da er den... Da er jo den super. Notes. Do it yourself crafting guides. To craft an item, first collect the needed amount of resources. Press I... R... Right click.
12 items to the crafting area, right click, then, ok. Så her kan vi liksom gå gjennom... Her kan vi lage diverse greier, bue, a stick with cloth and rope, ok. Arrows are crafted by combining one stick and five feathers. Alright. Tools, fire torch, myths and fear. Ok, det skjønner jeg ingenting av. Hva er det jeg skal lage neste gang nå da? Skal vi se. Basics of survival, main index. Så, hva var det? Set up defenses! Det stemmer det, vi skal sette opp defenses. Trenger ikke fire, ikke shelter, ikke food eller water. Det hadde vært veldig lurt da. Custom building, experimental wall. Rock wall. Stick fence. Bone fence. Defensive walls. Ok, vi kan sette opp defensive walls. Hvor er leiren vår? Den er der. Ok. Jeg vet ikke hvor mye vegg vi trenger, jeg. Skal vi se. Vi trenger ganske lang vegg. Der. Da er det bare å begynne å samle tre, da. Det er vel det det går i, da. Retten og sletten. Det var veldig svært tre. Utrolig stort tre. Hvordan skal det gå an å hugge et så svært tre? Med en liten øks. Det går veldig fort da, i hvert fall. Ok, find clear water and drink. Det er vi virkelig nødt til å gjøre, faktisk. Så nå er vi tørste. Det er den utfordringen å faktisk finne vann, da. Det er jo en utfordring i seg selv. Vi ser, var det noe mer her? Nope. Nope! Ok. Jeg lurer på om vi da skal ta og finne vann, ja. I stedet for å drive og løpe rundt. Skal vi se. Find clear water. Siden vi kan alltid finne hjem igjen, kan vi ikke det? Jo. Ok, vi løper. Det hadde vært veldig fint hvis det var vann der, og det er det. Skal vi se, men er dette clear water? Kan du drikke av det vannet her, liksom? Ja, det kan du. Eller kunne du ikke det? Var det ekkelt vann? Ok, hvor er hjem nå? Der. Åh, nå begynte jeg å bli litt stresset. Heldigvis så ser vi hvor hjemmet er, uansett hva vi gjør, hvor vi er. Overalt. Og den veggen der, den skal vi fullføre. Siden vi trenger virkelig en stor vegg til å kunne gjemme oss. Ha en liten defensiv wall. Den skal ikke være så veldig liten, den skal faktisk være rundt hele basen. Så vi kommer til å trenge ekstremt mye trær. Men det kommer til å bli så bra at det... Det blir så fint at det... Vi bare trenger masse energi. Rett og slett. Der er du ferdig. Og så begynner vi på deg. Supert, så jeg får jo bare fortsette å hugge litt trær, ja da. Og så kommer vi tilbake da, vet du, når det skjer noe spennende. Ok. Så nå skjer det noe greier her. Halla! Halla! Hei du! Halla! Hva er det du driver med? Get knocked out da! Hæ? Ja. Stikk av gårde. Jeg har spilt dette spillet før, jeg skjønner du. Kom da. Hæ? Kom da. Kom da. Kom da. Kom da. Kom da. Åle! Det er bare også en gærning, vet du. Halla! Dere er begge klin gærne, dere.
Åh, det legger litt. Men vi overlever. Hva skal du drive med? Hæ? Da tar vi og legger deg her sammen med kompisen din, ja. Er ikke det greit? Ble han andre helt borte han, eller? Ville han ikke mer? Ja, vi får tenne på bålet igjen. Kom igjen! Skulle ikke vi tenne på bålet? Der! Supert! Går det kanskje an å legge på mer tre på det? Det kan godt hende. Jeg får ta og fortsette å jobbe litt, ja da. I og med at de gutta der forsvant. Da får jeg fortsette å kutte litt trær. Som vi trenger jo det virkelig for å kunne beskytte oss. Enkelt og greit. Ho-ho-ho-ho! Den fløy da! Herlig! Nå er de tilbake her, vet du. Det er jo klin gærne hele gjengen. Hæ? Kom da! Kom da! Der er du, vet du. Halla! Har du tatt med deg venner? Har du tatt med deg venner? Ja! Er du redd? Hæ? Åh, så sinna da! Hæ? Ja. Sånn er det, vet du. Åh. Ja. Oi. Halla. Åh, han traff meg, han. Halla. Du er så rask, vet du. Det er klin umulig å vite hvor du går hen. Ja. Det hørtes ut som at det var flere her også. Halla! Halla! Kom med deg! Hæ? Ferdig! Ferdig! Nå kan vi legge vekk den nå. Nå skal vi legge det her sammen med kompisene dine. Sånn. Det jeg burde gjøre nå er å ta og tenne deg opp igjen. Hvis det går. Og så tar vi denne, og så tar vi og koker litt mat, vet du, siden nå har vi ikke så mye liv igjen. Så får vi prøve å få denne her opp og gå veldig, veldig raskt. Skal vi fortsette å hogge litt tre da? Her er det jo tre som ikke er helt ferdig enda. Jeg synes jeg hører disse gærningene overalt hele tiden. Det er litt sånn, litt grann skummelt. Oi, hva skjedde der? I don't know. Er det flere gærninger her? Synes jeg hører dem, vet du. Synes jeg hører dem overalt. Sånn er det, I guess. De får holde på. Jeg koser meg med mitt, ja. Har det veldig fint i basen her, og jeg skal gjøre det så utrolig fint. Jeg skal gjøre det så fint, vet du. Jeg skal lage en ordentlig kul base. Det lover jeg dere. Det detter oppå. Oppå der, ja. Går han det også? Slik. Var det noen gærninger jeg hørte her, eller? Var det noen gærninger jeg hørte? Det begynner å bli natta. Skal vi se. Nå er vel du ferdig. Kan vi spise deg? Hvordan er det jeg får mer liv igjen da? Skal vi se, tree saplings, cloth, two, skal vi se. Right click, right click. Skal vi se. Siden denne her kan vel... Jeg kan vel gjøre så den der får mer damage. Kan ikke jeg det da? Det er ikke leaf. Der ja. Da får du mer damage, gjør du ikke det? Jeg tror det, skal vi se. Can we use the start fires to see in the dark? Bring up anytime by pressing the lighter button. Survival guide. Sticks. Snack. Stores energy.
seed using gardens. Aloe vera can be used in crafting. Her er vel logs. Dere kommer rullende, ja. Det er greit. Det setter jeg pris på. Skal vi se, vi stikker en her. Det må jo være noe medisiner her. Der. Der var det medisin. Se. Restores health. Supert! Det var akkurat det jeg trengte. Skal vi se om vi finner noe mer medisiner her. Soda can. Er det noe mat? Hvis vi trenger mat. Vi ikke finner det. Der er det mer mat. Manifest. Det var et eller annet som vi satt på to-do-listen da. Ingenting der inne. Ingenting der inne. Niks og nada. Det jeg håper litt på er at det kommer til å spåne ting her. Skal vi se, vi får ta og save. Oi. Må man legge til et eller annet der hele tiden? Det vet jeg ikke helt hva var. Skal vi se, nå kan vi ta og sove også. Der. Sover vi nå? Litt usikker på om vi faktisk sover, altså. Det virker ikke sånn. Så jeg legger på litt mer der. Hva er det man skal ha på det der, da? Skal man ha sticks, eller? Hva? Nå er det noen som er ute og går her. Nå er det garantert noen som er ute og går her. Skal vi se. Å, nå blir jeg litt stressa. Skal vi se. Vi tar de sticksa der. Nei, vi kan nok ikke putte på mer der, altså. Men det er egentlig helt greit. Det er egentlig helt ok. Hva er det jeg driver og hører? Sånn. Jeg går inn her, ja. Her er jeg litt trygg. Skal vi se. Så skal vi ta og lese litt i boka vår. Sånn, her har vi defensive walls. Det er veldig, veldig bra. Det liker vi veldig godt. Trehus, plattform, tre... Bro? Nå er det noen rett utenfor her. En stick marker, climbing rope. Wood target, sap collector. Food bench. Bed. Det er jo sikkert fint å ha. Arrow basket. Bone basket. Decoration, skal vi se. Her er det jo også en god del kule ting, da. Skal vi se. Animal trap. Molotov wire trap. Her er det mye traps, altså. Leaf pile trap. Explosive wire trap. Det er mange nye traps her. Så utrolig kult. Her er det forskjellige effigies. Det liker vi også. Det liker vi også. Skal vi se på to-do-list. Find the missing plane passengers. Ja, det skal vi prøve på. Veldig greit. Men uansett, folkens, nå har vi kommet i gang. Jeg skal ta og fortsette å game litt, så ses vi igjen om en uke med mer Forest. Vi ses igjen i morgen, så klart, med en ny video. Da er det jo, så klart, fredag. Og da kommer det Survival Games. Men, stay tuned, folkens. Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Hvis du har lyst på mer The Forest, så gjerne en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og så ses vi igjen i morgen. Stay awesome, for det er du. Og ha det bra.